God dag alle sammen, dette Trond Hattveiten på Norskoklund, og hvis dere hører Otto, så vet dere nå at dette tid for gutta på gulvet, nummer 7 i 2020. All right! Ja, men inn i helvete, Anders, skriker ikke så, ok? All right! All right! Ok, det erotiske showet kommer til midnatt, men uansett, Anders, det andre uken på radio, og yes, det stor suksess og strømme jubel. Og nå begynner det å nærme seg slutten på koronatiden. Det sies at nå skal begynne å åpne samfunnet igjen. Mm-hmm. Så det har vært, jeg har fått en virkelig inspirasjon, Anders. Jeg har fått en virkelig inspirasjon. Jeg føler jeg har lyst til å gi mer av meg selv enn jeg noen gang har gitt. Ja, men vil vi ha? Det jo en annen spørsmål også. Ja, det altså, virkelig. For nå har jeg fått inspirasjon. Nå har jeg sett han personen bort til England som har gått for sykepleierne for å samle penger. Ja. Det synes jeg var en god sak, faktisk. Ja. Og så, ja, det er jo en knallsak. Og det er sånn solidaritet vi liker. Og så er det en dame her nå som skal ro. Mm-hmm. Ror for barn og flyktninger. Ja. Men skal hun ro på sin egen eiendom? Eller? Ja, hun sitter på en romaskin. Ja, på rom. Ja, ok, sånn, ja. Ja. Ja, det er ikke verst. Og jeg foreslår at vi kan dra den litt lenger enn det. Ja. Hva med onani for fred? Herregud. Jeg måtte jo bare komme. Det måtte bare komme her. En fellesstasjon ledet av Ron Jeremy. Nei, men altså, hva med cumshot for fred? Eller... Det blir kanskje litt vanskelig, for alle sitter kanskje nå alene, liksom, hvis du sitter alene og liksom litt lei av og kun trykker på like på sånne reaksjoner og gi penger til personer som bare sier at vi har bursdag, derfor skal vi samle for den og den saken. Onani for fred. Nei, men altså, det finnes jo mange muligheter her da, for å si det sånn. Ja. Altså, ja. Kom igjen. Aha. Kom igjen. Føre. Squirt for peace. Chemshot for peace. Det er altså det er masse. Her er det bare... men altså, ja. Her er det uante muligheter. Så fikk jeg igjen. Folk sitter i karantena likevel, så hvorfor ikke? Ja. Dette er jo selvfølgelig en litt annen magisk dag, Anders. For når denne sendingen her spilles, så er det 2. mai, og på 1. mai så åpnet faktisk Arbeideradion. Yay! Ja. Det betyr en hel forbannet stasjon som sender 24 timer i døgnet, som etter hvert skal også inneholde mye mer enn kun meg, Anders. Arbeideradion? Jep, arbeideradion.no. Vi prøver å få litt Vi skal uten reklame, rock'n'roll, musikk, stort sett hele jævla fuckens uken. Og dette har ikke vi opplevd siden vi ble sparket av på Radio Puddefjord. Jepp, jeg kan si Radio Puddefjord igjen. Men det heter vel Radio Arbeide der vi var først, ikke det? Det var først, det var NKP sin radio, Radio Arbeide. Der ble vi kicket ut fordi vi ikke støttet revolusjonen. Andre så ble vi støttet ut fordi vi var for... drøy kjeften. Jeg kan ikke si hva vi sa for noe, egentlig, siden den sendingen vi... Jeg startet revolusjonen, da. Ja, det gjorde det. Det var jo dere som var så jævla reaksjonære og tenkt ut og sånn her, i annen sending. Så det... Men det var mye moro på radioarbeidet, det var jo selvfølgelig det. Det var helt nydelig, altså, helt nydelig tid, altså, bare det der teknologien hadde blitt så veldig enkel, og det er jo selvfølgelig flott og alt det greiene der. Men bare det der, husker det der bildet Trond sikkert har av radiosending, og så sitter en tekniker og styrer med teknologien og får ikke alltid helt til, og har en sånn halvgod forklaring på alt det der. Det har jo sin charm det også, på en måte. Bare sitte og se ut på teknikeren gjennom sånne vinduer og alt det. Husker du det? Jeg husker det. Jeg husker den gangen teknikeren koblet seg inn på feil sending. Ja. Så vi spilte på Lost Latina, den latinamerikanske stasjonen en gang igjen. Så det er barneprogram, og da kom plutselig meg der med masse kuk og fittehumor. Det slo ikke helt an. Så det er...
Og det var et gammelt miksebord, jeg glemmer aldri, så du måtte dra inn ledninger. Du måtte stappe hjem til utbytte inn ledningen riktig, så kom du på en annen frekvens. Det var jo da du hadde også sagt, du sa på sendingen at, at det nærmet seg Chiles nasjonallag, så du oppfordret, alle, oppfordret med det alle sør-amerikanske damer til å barbere seg. Nei, det gjorde jeg faen ikke. Jo, det sa du, jo, jo, jo. Nei. Så kom det en sånn fyr fra Sør-Amerika på gaten en måned. Nei, det var ikke det der. Jeg husker godt det. Jeg husker bare den gangen vi endelig fikk studvest til å komme og dekke oss, og så hadde vi sagt noe, så siterte oss på, så kallet han den religiøse fyren fra Kystradio, han er en religiøs fanatiker, så hadde vi sånn, ja. Og vi ble tatt for å drikke i studio, og vi fikk jo også en familiemedlem til en av politisjefene her begynte å stimulere orgasmen på luften, og det var jo faktisk ganske morsomt. Ja. Men det beste... Ja. Jeg husker ikke om du gikk i studio. Det var jeg alt for alvorlig sinnig til det, altså. Den gangen. Men det er sikkert rett i det, men ja. Men jeg husker faktisk... jeg bare husker den svette lille fucking studio uten aircondition om sommeren. Ja. Juli med varme. Ja. Mm. Ja, det var en fin tid. Etter sending så gikk vi og tok noen øl og på god gamle Ugla. Ja, på Ugla. Ja, det var en helt nydelig opplegg. Det var det. En fin tid. Absolutt. Men det ble vi kikket ut, og da bøyd vi ikke på sånn litt sånn tørke til vi kom til radio Puddefjord. Mm-hmm. Og de kikket oss ut fordi jeg tok og fortalt om feiringen på Folkets Hus 1. mai. Og 1. mai så hadde det vært en rimelig drikkerunde faktisk på Folkets Hus. Var du et svittel overdrev du? Nei, overdrev ikke. Altså jeg kom opp dit. Når første kom inn døren ble servert akkevitt og pølser, så er det ganske spesielt. Ja. Nei, det synes jeg vi fortjener, altså, egentlig. Ja, det er ikke noe mening, altså. Det var kanskje litt drøyt, men altså sånn at, herregud, jeg får meg bort fuckens Teresa, gods gamle Magnus E. Johansen, som faktisk var redaktør, og han sparket oss ut og trutte meg med saksøkken. Yep. Men bygons be bygons, det var fortell om utviklingen at vi faktisk etter to nederlag fortsatt kommer tilbake, og jeg er på største luften igjen her på Arbeiderradio. Og teknologien har kommet fram, nå sitter vi på vei vårt fuckings PC, og yes. Og planene blir etter hvert at vi også skal kjøre litt live. Yes! Det blir livesendinger igjen, Anders. Ja, det er faktisk det er faktisk. Men må vi sitte i sånn svett studio igjen fordi at vi skal ha live, eller? Jopp. Det er nemlig nope. Det at Skype har klart å faktisk ordne det også. Ja. Ah. Det er ikke grenser for hva fuckings teknologien egentlig kan gjøre, gitt. Det er ikke det. Nei, det har du faen meg rett i. Og nå finnes det stasjon vi skal dele med andre talenter som søker disse unge stand-up-komikerne i podcasten Talentløs. Yes. Viktig at vi viderebringer fakkelen. Men da, en ting vi faktisk ble tatt for på Radio Puddefjord, det var å snakke om cannabis. Jeg hadde snakket om cannabis 10 ganger før, men ja, for 10. gang så gikk det ikke så veldig greit. Ja. Så, men her kan vi snakke om faktisk hva vi vil, og vi skal snakke med en dame her nå, som også sliter under koronakrisen, Mona Jordahl, som er tomt for cannabismedisin. Ja. Og jeg synes jeg skal egentlig begynne med saken, for det er jo litt av folkens papurte hykleri her. Hvis jeg henter alle medisiner som jeg vil, så får jeg lov til å gjøre det. Men når det kommer til cannabismedisin, som er folkens en lovlig medisin i EU, som gjør at hvis folk stikker til Danmark, eller andre land der er lov, kan de ta med seg den medisin igjen. Problemet bare er at purkejævlene, den papurte byen her, og mange andre steder i landet, finner at, oi, det her skal vi overprøve, gang på gang på gang. Så de vet de bryter loven. Mhm. Så her er en dame fra Lotte. Ja, ja nei, men jeg tror ikke jævla. Det er noen sak senere på sakslisten vår om at alle er ikke det, da. Nei, alle purker er ikke for purte jævler, men det finnes politifolkene i Norsk Narkotikapolitiforening. Jo, men altså, ja, men jo, jeg mener at det er jo kanskje en endring der også, for å si sånn, heldigvis. Så det er positivt.
Men altså, samtidig så jeg enig med deg i at det på en måte, altså det viser på en måte, altså dette folk som ikke benytter cannabis til altså såkalt rekreasjonsrusning, sant? At nærmest sant, at det er folk som har smerter og problemer i livet, og da cannabis demper litt problemene, og som absolutt burde ha fått, ja, altså, at det burde vært fikset uansett. Og det liksom at, ja, ok, du, altså, tenk, altså, morfin jo også et preparat som misbrukes, men samtidig lovlig å brukes i sykehus, sant? Eller i behandling. Metadon også en form på heroin, bare faktisk syntetisk laget. Ja, jo, sant. Nettopp. Vi bruker amfetamin på unger med ADHD, og vi bruker heroinpreparater på stedet på sykehus. Men man kan ikke hente cannabisolje i Danmark. Det er det som er fuckings lattegreiene. Det blir jo et jævlig hykleri, bare fordi at stoff er kjent for å være også misbrukt. Derfor skal man ikke få lov til å bruke det til anerkjent behandling da, av folk. Og jeg synes liksom, altså, ja, det er noe, jeg så en dokumentar for noen år siden om en fyr som hadde uhelbredelig kreft i hjernen, en ung fyr faktisk. Ja. Og hadde helt vanvittige smerter, og han ba egentlig om aktiv dødshjelp. Noe som ikke er lov, da, sant? Altså, han skulle dø uansett, men så legen litt gjennom fingrene med at, og at han, altså han åpnet vinduet på rommet sitt på sykehuset, og tok han en joint innimellom, så de pårørende skaffet til ham. Det på en måte dempet smertene kraftig da, og ga han et friminutt fra både, ja, sant, altså både fysiske og psykiske smerter man får i sånn situasjon. Og jeg synes da liksom at skal vi virkelig bare fordi at disse folkene bruker stoff som er sånn litt solgt mye ulovlig, skal man virkelig derfor moralisere over de, liksom å si at nei, fordi at du får ikke smertelindring av morfin, derfor får du lov til å bruke cannabis, fordi det har vært brukt ulovlig mye. Altså det er jo et hykleri uten like da. Men det er så fascinerende at man skal ikke, det er galt å bruke det, for det er ulovlig. Men husk at vi må ikke kjempe for ting, for det er grunn til at det er ulovlig. Men så kan vi egentlig sitte og si på absolutt alt, egentlig i samfunnet her. Homofili var faktisk ulovlig. Hva er samboerforhold? Var faktisk ulovlig. Ja. Abort var faktisk ulovlig. Vi kan gå alt, vi skal si at vi skal ikke endre lover fordi ting er ulovlig. Da kan vi faen med å la være å drive politikk, da. Det er ikke noen poeng med å drive politikk som overhovedet. Nei, sant. Det, ja. Nei, men for den del, altså hvis du hadde du vært liksom overlege Trond på et eller annet sykehus, og da hadde liksom en uhelbredelig syk person så skulle dø uansett og hadde ufattelige smerter, og ja, det siste de ville var liksom å på en måte dempe smerten og få opp humøret med å drikke seg dritings da. Altså for alvorlig syke så har det ingenting å si uansett, sant? Skal du liksom bare stå og moralisere og sånn, nei, alkohol, det er ikke godt for deg, nei, det vil jeg ikke ha. Så det blir sånn, altså folk som er liksom på siste reis, der bør man være litt raus, rett og slett. Ja, hvis man burde få lov til å egentlig drive litt, altså det er greit, intervist. Men dette dreier seg mer om den personers fucking personlige moral, altså jeg synes det er moralsk galt, derfor skal fuckes min moral hjelpe seg til alle andre også. Det har jeg hørt... Gud. Men det er noen politimenn, altså det er noen politimenn her som er å... Hvis du leser BT den 21. april, på min bursdag! Da fyllte jeg 25 for 20. gang. Da er det Leap Skandinavia. En politifolk som faktisk tør å gjøre dette her og stå imot. Det er politioverbetjent Bård Dyrdal. Yes. Ja. Og han vet faktisk, det er faktisk
Så han faktisk tør å gå imot faktisk Røkla, kan man si. Og det mange andre politimenn også som faktisk er ute, egentlig vil gå imot dette, men de tør ikke gjøre dette, for det så stigma internt i politiet. Så, ja, norsk narkotikapoliti med Jan Bresil i front driver nesten meningsdiktatur her og passer på at holde andre alle nede på teppet, kan man si det. Ja. Nei, men altså, ja, jeg tror at, altså, jeg tror mange politifolk egentlig vil ha en kunnskapsbasert narkotikapolitikk, sant? Ja, altså, altså på samme måte som mange, så du sier, står fast i denne gamle 80-tallstankegangen og tolkningen av ting, så det samtidig, ja, men så det samtidig mange som på en måte vil ha en kunnskapsbasert forvaltning, og så samtidig ser liksom hvor mye ressurser som går med på å forfølge folk som bruker hasj. Altså, og hvis man bruker det på en skadelig måte, så det en ting da, og trenger jo vedkommende uansett hjelp. Men, ja. Men altså, sett i forhold til straffereaksjonen og fokus på hasj, så er jo ikke det samsvar i det hele tatt. Det som jeg har sagt før, altså, narkotikapolitikk har alltid vært faktisk sosial dumping, og det er ikke at hvem mennesker er du tar? Altså, vi lever fortsatt nummer en er historiske konteksten, at alle hippiene brukte cannabis, og en sløve jævel som helst til samfunnet. Ja, nå er ikke det noe sant i det. Men folk i den byen her, altså, uansett hvilken sosial klasse de er, det er likt blant alle sammen, bruker ulovlige rusmidler. Problemet er bare at du går ikke å ta hvitsnippe mennesker, folk får gode trygge hjem. Ta mennesker som ser litt kjabbe ut, og som ikke glir hen i A4-modellen, hva folk skal gjøre for noe. Ja. Politiet var stadig vekk nede på gamle duell i Bergen. Det var der cannabisbrukerne pleide å henge. Selvfølgelig var det sikkert flere som ble tatt. Man hadde gått på de andre nattklubben her i byen, litt mer rike folk. Så de vet, de tar de menneskene med minst ressurser som de vet de kan ta, mens de andre lar de være. Mm. Det er fucking noe annet sosial dumping. Politiet behandler ikke alle mennesker likt, og derfor kan vi ende opp i en situasjon som vi hatt i USA, der faktisk folk i gang gidder etter hvert å sladre til politiet, eller sladre rett og slett si viktig opplysning til politiet. Det ender med at masse kriminalitet som kunne blitt løst, blir ikke løst fordi folk ikke har noe tillit til politiet for hvordan de skal ta hjelp til. Altså tror jeg også at det er en del gode del politifolk etter hvert ser veldig gjennom fingrene med narkotikabruk, altså lettere narkotikabruker, si det sånn. Rett og slett fordi at det er ingen som, de finner det ikke forsvarlig å bruke tid og ressurser på å forfølge det, rett og slett. Hva er poenget? De klarer ikke å stoppe voldtekter. De bryr seg om voldtekter. Altså, jeg jobbet faktisk, det har ikke blitt bedre heller. Jeg har jobbet på profesjonsenter i Oslo for 20 år siden. Masse overgrep hele veien. De visste hvem personen var. De var meldt fra politiet. Altså, ja. Men galt politiet? Nei. Jeg har opplevd det for sånn at de bare, liksom bare lo de opp i trynet. Galt yrkesrisiko. Så overgrep mot mennesker prostituerte, som var bare langt ned på rangstigen, det godtok de. Mm. Så hvis politiet ikke liker det sitter og hører nå, så kyster det faktisk dypt opp i rasshølet. For dette er faktisk Trond Andersen og gutta på Golden podcast, og vi snakker om hva faen de vil, for vi er veldig gjerne. Yes. Vi kan sitte og diskutere rusmidler i timesvis, faktisk, og det gidder jeg faktisk ikke å gjøre. Men uansett, vi går videre, og vi har jo hele tiden snakket om hvor bra det er at folk endelig oppdager at hvem som er julen i samfunnet her. Anders, er du med, hva? Ja. Og selvfølgelig fant du ut at butikkansatt, sjåfører, sykepleiere, leger, her må jeg faktisk si politifolk, merkelig nok. Det er ting som har fått samfunnet til å gå rundt. Mm. Og nå er det en sånn stor sak i BR, men Espen på 27, som har master i rettsvitenskap, men jobber på Kiwi. Og jeg synes det er imponerende at han har faktisk oppdaget at Kiwi er ikke så gærent. Og nei, men altså det som er fascinerende med han sier er jo at trivsel trumfer alt. Mm.
Ja, han har, fyren har jo kan han master i rettsvitenskap, hva skjønner du det? Jo. Han kan jo potensielt sett få seg en langt mer bedre betalt jobb. Ja. Men jeg synes det fantastisk med sånne, det godt mulig at han har fyren der liksom sikkert kanskje bare begynt å jobbe der som en sånn greie ved siden av studier. Så da kom frem til at nei, fuck it, dette trives jeg med. Og kanskje tenker at han har ikke, har, vil ikke trives i en jobb når han har brukt utdannelsen sin da. Så jeg har, faktisk veldig, veldig sans for sånn, sånn holdning. Og altså, jeg tror nettopp det der at flere og flere i dette fleksi arbeidssystemet vi jobber der for, skal være så jævlig fleksible hele tiden. Så det er faktisk en del tenker at faktisk tenker at nei, jeg vil heller ha en jobb der jeg stempler inn og stempler ut. Altså, ja. Der jeg kommer, er på jobb i 7 timer og slipper å tenke på jobben til jeg skal på jobb på nytt igjen. Altså, jeg har en sånn type jobb i dag, og jeg synes det er vanvittig befriende. Ja, det er, mennesker er veldig forskjellige. Jeg er en person som kan jobbe 10-11 timer alene faktisk på Tobekt uten noen problemer. Ja. Men altså, vi er forskjellige på dette her, for liksom, jeg går på kontor hver bit i dag klokken 8-9, og så jobber jeg på en, alt for mange kollegaer rundt meg. Det for meg ville vært helt et marit. Jeg tror ikke jeg det passet inn. Jeg passer ikke inn på sånne ting. Men det er, altså, det er gøy å jobbe ofte blant disse blant folk. Jeg jobber så vekt, eller jobber jeg av og til på pubreibyen. Nei, så det er vanlig fyllefante, så er det koselig, og du møter kameratskap og faktisk en solidaritet blant folk som er ganske spesiell. Da er det faktisk å snakke om å sette sammen for å gjøre en god, levere mest mulig bra produkt, ikke bare evig konkurranse og baksnapping og bakstabbing. Så, ja, ja. Ja, sant. Så det ja. Nei, så ja, at noen står opp mot det der karrierejaget, og ikke minst de der forbrukssamfunnet vi har, sier at nei, jeg vil faktisk heller ha et liv og et forbruk tilpasset en jobb på Kiwi. For jeg trives på jobben. Og altså, faen meg, tenk på så mye tid du bruker på jobben egentlig i løpet av livet. Det er jo et poeng å trives. Det er det, men det er jo sånn at vi har gått i en forbrukskarisme. Jeg lever ganske nøkternt. Jeg føler ikke at jeg er gjerrig, men jeg ser hvordan... Altså, det har jeg lest en sak det var i Dagblad for noen måneder tilbake, en dame som hadde kuttet utgifter, og utgiften var 5000 kroner som du hadde kuttet da på kaffe og ulike smoothier på ulike sånn trendy bar som sånn, gikk forbi på gata og kjøpte lunsj og lignende. 5000 fucking kroner i måneden, holy fuck, man. Ja. Og da er han... Det er en evig jag at alle skal fucking konkurrere med naboen om å få størst og best og mektigst og mengde og volym. Du ser jo, for en del yngre mennesker i dag, altså, for dem så er jo ikke bilen en status som bor lenger. Det er på A til B som er det viktigste, om de har en tilgjeng. Som en amerikansk forsker sa at folk, en del yngre mennesker i dag tenker mer på tilgjengelighet enn eierskap. Og det skaper selvfølgelig en helt ny måte å tenke på. Det er sikkert at da bunnslander jobbmarkedet. Nå, kanskje folk er bare drittlei. Kanskje dette her er vippepunktet, at folk begynner å vippe annerledes. Ja. Og de sier at færre og færre unge eier sin egen bil, for eksempel. Ja. Ja, ja, ok. Kanskje. Fordi at de har fått opp øynene opp for at... ja. Og så det der statusen bolig bil har vært i Norge siden 1960. Ja. At du måtte ha det for å komme deg rundt og sånn. Ja, kanskje det er ferdig med å bikke fordi at det offentlige kollektivtilbudet faktisk begynner å bli bra mange steder. Altså, det eier seg også er jo slitsomt. Altså, du skal eie en hytte som roll, ordne og rot og tur på den. Bil akkurat fuckes det samme. Du jobber enda mer for å rette alle de tingene som du bruker penger på for å få råd til. Å, herregud. Ja. Fuck en sånn marit, da vil jeg leie en hytte av og til, og selv betale litt for det, altså ha den fleksibiliteten der, kan du si det. Ja. Men, vi må gå litt videre her, og jeg vet ikke om du har fått med deg debatten om joikaboller. Joikakake heter det, faktisk. Joikakake, ok. Jeg trodde egentlig at... Nei,
Ja, ja. Nei, nå må du holde tungen rett i munnen. Ja, jeg må det, for jeg har egentlig aldri skjønt at, jeg har ikke aldri fått med meg at dette her var en så kontroversiell debatt. Og jeg trodde faktisk at joikakake var faktisk et navn på disse tingene her, så jeg har kanskje begynt å si at det sånne ting som ikke funker like bra lenger, sånn som vi husker du Promis hadde Eskimonika. Ja, og så hadde du krydder sett sorte mann, pepper sett sorte mann, for eksempel. Mm. Husker du det? Ja, det husker jeg selvfølgelig. Ja, ja. Så var det sigar. Ja. Nei, men saken handler jo om at samene begynner å reagere på, altså joikakake har jo ingenting med samer å gjøre i det hele tatt. Altså det er jo på en måte noe sånn her, som du sier, egentlig kjøttboller laget av mekk, altså sånn mekanisk. Hæ? Er ikke regnstyr? Nei, jeg tror ikke det er mye regnstyr heller. Det er bare sånn storfekjøtt. Ok, det står regnstyrkaker i vildsøy, står det på boksen. Ja, men det, om det er regnstyrkjøtt i det, jeg trodde det bare var sånn her... Jeg tror det bare var sånn storfekjøtt. Så, boksen reklamerer for regnstyrkaker i vildsaus. Og jeg vet ikke egentlig om... når det kommer til samekultur, så vet jeg absolutt ingenting. Er det en ting jeg ikke lærte noen ting om på skolen, så er det faktisk samer. Altså... Enkelt undergrupper i norske samfunn har jo ikke lært en dritt av. Det eneste jeg lærer når det kommer til samer, det er alt aksjon. Ja, men... Det eneste du lærer om jøder er 2. verdenskrig. Så liksom, alt utenom det, så lærer vi egentlig ikke en dritt på minoriteter i norske samfunn. Det er ganske fascinerende, så jeg hadde tenkt så mye på dette her, men jeg tar det på ordet. Hvis jeg føler det her krenket og føler det der utenom stereotyper som jeg ser det, men ja. Ja, men... Ja, nei, jeg har ikke heller tenkt det på den måten i det hele tatt. Og joikakake er jo, altså det smaker jo kun godt hvis du har gått 10 timer på ski sammenhengende og er utsultet. Da er jo, smaker jo joikakake himmelsk. Men, ja, det smaker faktisk grandiosa som en trerett, som en faktisk kulinarisk. Ja, ja, ja. Alt er jo helt... Ja, det er jo som om det er jo som om du føler seg at du skal gå til sengs med Eivind Hellstrøm etterpå, liksom. Du, det er en annen gjest på showet her, Alf Helge, som hadde vi var så fattige, vi hadde brutt opp alt, vi hadde stjelt toalettpapir fra en sånn rull fra en lokal pub, for jeg hadde ikke dopapir på leiligheten på hybelen min. Ja. Hybelen min bestod ikke av et eget rom, det bestod at jeg bodde i stua, fordi de to andre var like fattige som hadde leiligheten. Så var det, og da fant vi til slutt et vi kunne ta spise, det var en spagett rimini boks. Den er enda lenger ned på listen enn joika, altså, ja, det. Og det, å herre min milde himmel, det går hvis du har nok tobasco saus og det brenner bort all smaken, altså. Jo da, så vidt. Hadde italienerne virkelig gjort alvor av sine følelser, så tror jeg de hadde invadert Norge på grunn av denne banaretten her. For det er noe det jævligste på boks som noensinne har hundet ut. Ja. Men, ja. Det er mange, en del, på å si, unge samer som begynner å etter hvert få en stå opp for sin egen altså, vi skal jo ha litt respekt for det at i mange år så var jo samene sånn vår form for indianere, sant? Noe sånn eksotisk, alle som får seg joiket hele tiden og sa et eller annet og fremstod ganske sånn enfoldige da, sant? Ja. Mens disse unge samer i dag, de vil gjerne stå opp mot disse fordommene og og forlanger respekt som både for samenes historie som på mange måter er ganske sterk, og det er jo ingen tid om at norske myndigheter i sin tid
begikk alvorlig overgrep mot samene. Ja. Vi hadde fornorskningsprosessen, vi hadde sånn. Et av de verste eksemplene på dette her var jo faktisk fra krigen, når den såkalte Alta-bataljonen, som bestod av samiske soldater som var med på å kaste tyskerne ut av Nord-Norge i 1940, det der Narvik-raidet og sånne ting. Ja. De befridde jo sin egen landsdel for tyskere. Og etter krigen, når medaljer og sånne ting skulle deles ut til krigsveteraner, så mente norske myndigheter at det var ingen poeng i å gi medaljer til samiske krigsveteraner, fordi at de var et simpelt urfolk, og de ville uansett ikke forstå verdien av å få en medalje for innsatsen sin. Dette er rasisme satt i system, sant? Det er jo grov rasisme. Og altså, tenk litt på det. Altså, mens man løper rundt inn i Oslo-gryta og roter ting til og alt mulig. Altså, soldater i Sør-Norge drev å overga seg i tyskerne for at de ikke fikk kaffe og ikke fikk mat. Så holdt jo de her med sammen og på å fryse ihjel der oppe. Og holdt ut og kjempet for en stat som kun hadde pisset på dem så lenge de kunne huske. Og det sier litt om integritet, sant, til samene. Og så etter krigen så var det liksom bare det at de har ikke nok intellektuell kompetanse til å sette pris på medaljer uansett, så er det bare dritredig. Så jeg kan forstå litt de unge samene sin reaksjon også. At det der at samene er bare sånn eller sånn søt Pocahontas-greie som vi kan bruke når vi vil, på en måte, sant? Mm-hmm. Samtidig som vi har null respekt for deres historie der de kommer fra alt det der, at de blir forbannet, selv om vi kan le av at det er på grunn av Jokka. Jeg kan på en måte forstå det samtidig, altså, faktisk, likevel. En av Norges mest kjente artister i utlandet er Mari Boine. Ja, det er ikke nærhet med oppmerksomhet hun har fått i norske medier i forhold til ufaren, liksom. Jeg har blitt spurt, har du hørt om Mari Boine her i utlandet? Jeg har ikke hørt så mye på henne, nei. Men de vet. Fått mye mer inn. Snakk om ikke å være profet i eget land. Ja, faktisk. Hun har fått, det har blitt bedret seg, men til og med Peter Gabriel dukker opp som en fan. Oi, han er ikke akkurat hvem som helst. Så, nei. Men jeg hadde en debatt, for jeg tok opp den her bit i bistyret her for en person, og jeg spurte byråden angående om vi burde fortelle svartes historie i Norge. Og da fikk jeg et kraftig angrep med at jeg drev med identitetspolitikk. Jeg mener, jeg ble så fucking slei av identitetspolitikk. Hva betyr det? Identitetspolitikk? Alle mennesker som prøver liksom, vil ha belyst sin historie, og belyst kanskje andre deler av historien enn kanskje den offisielle, da. Og det er jo beviset historisk, når man leser historie, så er det jo mange folk som mangler. Altså, på kvinnesiden så er det jo tonnevis kvinner som brakte oss til verdensrommet, skrev kodene liksom forskjellig, og når man sier at ja, man burde ikke få dess historie fram, så blir det nei, det er identitetspolitikk. Altså, vi skal fokusere på folk som kjempes for homofiles rettigheter, og det er identitetspolitikk, så alt blir sånn evig mas av identitetspolitikk. Og det hun damen her belyste innlegget sitt i BT, var ikke at hun ville at norsk historie skulle endre seg noe radikalt. Hun ville bare at det skulle være litt fokus på det faktum at svarte mennesker har bodd i dette landet her, og de har vært en del av kulturen, og de har gjort litt, ja, det har vært påvirkning. Men det var da identitetspolitikk, og jeg liksom føler det samme her, og det blir sånn beskyldning om identitetspolitikk, for det samme plutselig å si fra hva de mener for noe, hvem de er, og hva de ikke burde trakasseres på grunnlag av. Så jeg var sånn, ok. Jeg skal ikke helt si hvor dette kommer fra, men mange av de personene som kritiserer det der har ofte bakgrunnen i noe som heter Livets Harde Skole. Mm. Og Livets Harde Skole er jo de ofte opp som skribenter i Reset, men ok, alle har ikke vært i Reset, men ok. Er det ikke det til Livets Harde Skole de har gått på B, har ikke det? Ja, så klart det, vet du. Men uansett, gi ros til
gi ros til den personen. Jeg synes overhovedet ikke det grusomt at samme sier fra. Nei, ikke heller. Altså, vi kunne jo kalt det reinsboller i vild saus, eller alt mulig annet ting, på en måte. Hvorfor er det ikke? Altså, det her burde faktisk vært, jeg vet ingenting om samisk mat. Jeg synes sånn samisk mat er sånn på utenlandske reiseprogrammer. Så ok, folkens, er det noen restauranter som prøver noe nytt konsept? Hvorfor putter ikke et par, ha en egen del av menyen som er samisk meny, og la oss oppleve noe nytt? Ja, det finnes jo til og med et sånt TV-opptak av at han er godeste Eivind Hellstrøm prøver å holde masken i møte med en samisk kokk. For de skal jo, de koker jo alt, sant? Ja, åh gud, det kan bli litt, ja. Ja, det var jo nydelig indefilet av ren. Ja, den skal vi koke. Den skal vi koke. Og så står han bare og nærmest sånn, skal vi ikke steke den? Den skal vi koke. Ja. Så bare helt. Det er en ny dølbrik. Nei, god. Ja, jeg vet ikke. Jeg må faktisk... Vi må ha litt moro her også, for ja. Du la inn en sak her om reality-tv. Ja. Og jeg trodde alle konsepter egentlig var brukt opp, men her heter det konseptet heter Too Hot to Handle. Ja, fantastisk. Det er så mye utrolige ting i moderne fjernsyn i dag. Ja. Det er knyttet stor spenning til dette her. Nei, egentlig ikke. Det er noe Dagblad sitter og forteller dette her. Det er så jeg hører kjendis. Og det eneste her var at du måtte betale, du kunne tape penger. Ja. Et skyldig kyss kostet $3,000. Ja. Samlet er $20,000. Å herregud, så de mister penger for hver bidrag gang de utfører handlinger, og selvfølgelig det verste tapet er 260.000 kroner for en blowjob. Ja, nei, og greien var liksom at ja, man skulle sjekke om folk klarte å stå imot fristelser, tydeligvis. Kan de kunne få 100.000, ikke det, for bare å delta, eller noe sånt. Altså, hvis du da fikk en blowjob, så skulle du få 62.000. Det er jo sånn, men det må faktisk være verdens dyreste blowjob siden Bill Clinton nesten hoppet opp president, var det? Ja, men jeg må si liksom, jeg synes jeg synes NRK lager jævlig mye bra reality. Og det er ikke den tiden. Ja, fantastisk mye bra. TV2, helt ræva. Jeg er sånn stående vanvittig skuffet over TV2. TV2 sin, sånn som TV2 har endt opp i dag med å forsøke å være sånn der kvasi-hore, så gjør litt der og litt der, og skal være sånn der... Men jeg synes egentlig at kommersiell fjernsyn i Norge, ja, vi skal vi ha det, men de har jo virkelig, etter min mening, etter 25 år, først og fremst vist sine begrensninger, og ikke sine styrker, for å si det sånn. Jeg synes ikke reality-tv var kjedelig fra begynnelsen. Det var gøy kanskje et par ganger å se Big Brother, men det synes jeg bare, ok. Ja, men hva er forskjell på TV Norge og TV2 i dag? Nei, TV2 og nyheter. Nettopp. Eneste forskjell. Og utover det så har faktisk TV Norge enkelte bedre reality-serier enn TV2. Det er jo direkte skuffende at faktisk staten betaler TV2 for å lage drit. Rett og slett. Og ha en helt elendig distriktsprofil. Så jeg synes jo egentlig, etter min mening, at TV2 er, hele satsingen er bortkastet. Vi kunne lykke, altså, hvis vi hadde bare hatt da TV Norge og TV3 og NRK 1 og NRK 2 og NRK 3. Det har vært like greit, tror jeg, for alle parter. Alle har jo fått det de vil ha. Så TV2 er jo totalt forstendig overfladisk piss. Utenlig. Ingen trenger TV2 til noe som helst.
Nei, jeg ser på nyhetskanalen, men det som overrasker meg med det konseptet her, at dette er laget av Netflix, og Netflix har jeg synes egentlig hatt gode reality-konsepter. De har hatt RuPaul's Drag Race, som jeg synes er fascinerende, ganske morsomt. Mm. Og litt grunnen til at jeg synes det er gøy, at ja, du har det selvfølgelig vanlig klisjé, en sånn konfliktgreier, så du kan gjøre veldig mye klipperommet, kan du si da, etter det spilt inn. Ja. Men du må ha et visst talent. Ja. Du må ha talent faktisk, for at du kan ikke komme videre i den konkurransen uten at du kan gjøre en del praktiske ting, og du må, og jeg satte så på en dag som heter Next in Fashion, og jeg ikke så interessert i mote, men jeg liker håndverk, jeg liker mennesker som virkelig har et ekstrem forståelse av håndverk, og vil klare å gjøre ting, bare liksom se for seg ting på et lite tegnebrett, og så bare sette i gang og gjøre det, kan du si da. Så det er det jeg synes var fascinerende med det. Men nå skal jeg satse på virkelig søppel TV og sånne greiene her. Nei, jeg beklager altså. Skuffens Netflix. Ja, jeg husker når TV2 kom til Norge i 1992, ikke det, cirka rundt der. Så det var selvfølgelig en befrielse. Det var helt sykt å se en reklame i Norge. Altså, du hadde... plutselig kom det sånne tv-serier med damer med store pupper og alt mulig. Det var ganske sånn, ja da, det var jo befriende, altså, at vi har levd med NRK i hele oppveksten, og bli nesten 15 år liksom, og endelig be sånn befrielse, altså vi er vant til Derrick og Bergerac, liksom, kommer det og sånn her. Det var helt sinnssykt. Det var helt vanvittig. Det var jo som om man skulle begynne å streame porno rett på TV med en gang. Men så var det kult i kanskje 5 år, og så har det fullstendig gått i kjelleren, spør du meg da. Og blitt helt meningsløst hele greiene. Altså, de har jo tatt prenasjon på nummer 1. Altså, jeg orker ikke å se på vanlig TV. Jeg makter ikke å se på vanlig TV, men det er reklamepauser. NRK må du se på, det er bra. Hæ? NRK må du se på, NRK er bra. Ja, men altså, jeg er helt bevendt meg ut av linært TV, egentlig. Jeg er kanskje debatter og nyheter. Men at linært TV, altså, det er at jeg kan se på serien når jeg vil, hvor mange episoder jeg faktisk vil, og det er sånn at jeg beklemmer at jeg kan sette den på pause, og det må lide gjennom 101.000 fuckings reklamer. Se på film på TV3, det er jo en purt lidelse. Da betaler jeg hele 40 kroner på utleietjenesten, altså. For filmen blir faen meg aldri ferdig. Du rekker faen meg et samleid så mange pauser egentlig der. Nei. Dette her orker jeg ikke. Nei. Jeg tror vi bare går litt videre her, og en sak som jeg fikk meg til å le litt her, er at i koronatider så har det blitt veldig mye online opplæring. Jeg har hatt mine første møte i kommunen i Teams. Mm. Det har blitt sånn der skikkelig lynundervisning for min del, og jeg måtte jo bare sette meg inn i dette her ganske kjapt. Så jeg hadde tatt 2 møter på Teams i løpet av en uke, og men feil så klarte jeg å komme inn på feil Teams-chat og dukte opp en liten ung jente som spilte trompet for en lærer. Og jeg ble så litt sånn creepy nå, når jeg plutselig dukte opp det her, kan du si da. Det var ikke akkurat det som skulle skje. Der kom du med trompeten liksom. Nei, det var ikke en av de møtene der, så... Nei, det var stig. Ja. Jeg har alltid skrivbord over helt til mora starter, kan du si da. Det er som ikke å ta buksen over for tiden, er å dra til side skrivebordet som har blitt det nye. Nei, ja. Ja, hva var det i Danmark? Man hadde glemt å skru av lyden etter morgenundervisning for sine elevene, og derfor fikk elevene servert lyder av hva læreren sin begrep holdt på med, altså, selvfølgelig. Lyden av samleie, var det vel? Ja, 6 onsdagsmorgen. Ja. Altså, det er jo på nu, altså, det er sånn, hvis du skal ha et foredrag for noen, så, og skal bruke din egen laptop, så,
sørg for å liksom, rydde nettsiden din før du starter opp det foredraget. Ikke ja. Liksom, slå opp og så er det YouPorn så kommer rett på storskjermen. Det er litt pinlig. For å si det sånn. Ja. Det liksom, det kanskje grunn til at de har vært å renske PC-en liksom, kanskje litt mellom gangen og passe på avlogging, kan man si da. Det kan være nyttig. Kan være nyttig, men EDB og sånn er ikke like lett for alle. Det er direkte utfordrende. Nei, jeg gjør feil hele tiden, men jeg synes den her digitale løsningen er fantastisk, for da måtte jeg slippe å møte for mange mennesker hele tiden. Vel, vi skal avslutte med en, vi skal avslutte, men vi skal i hvert fall ta en litt dagsaktuell sak. Ja. Og det er spørsmålet, hva kan man, det er liksom litt grunnen jeg tar den opp, er ikke på det, jeg vet ikke, jeg skal ikke gi meg inn på skyldspørsmål hvis Tom Hagen er skyldig eller ikke. Det er ikke peiling på, og jeg synes det blir feil at jeg skal uttale meg om det. Men, det jeg skal faktisk uttale meg om, er faktisk NRK, som har den berømte Satiriks, og de la ut en liten morosak om dette her. Og det ble ikke godt mottatt. Og flest, de la ut en morosak om at Hagen var pågrepet. Ja, de gjorde det faktisk det, og nei, det det her de skrev var at ifølge kilder i politiet var Hagen den eneste i Norge som overrasket. Hæ? Meg? Var det ikke en kidnappingssak? Skal Hagen ha sagt under pågripelsen? Her, sånn. Og jeg vil jo ja, jeg synes ikke det er altså, de kunne kanskje vente til dagen etterpå, men jeg synes ikke det bør slettes, og hvor vanskelig er det å slette saken? Liksom, har du allerede lagt den ut en del timer? Så blir det egentlig mer sak at du trekker den tilbake enn at du hadde den her utgangspunktet. Ja, jeg synes, altså, NRK Satirik sa jeg etter grad litt sånn her altså, de fortjener på en måte titel prepubertal. Ja, ja. Jo, men sånn at, altså, de av og til treffer de, av og til bommer de skikkelig. Ja. Jeg synes det faller jævlig viktig med et godt satirisk program som på en måte og et altså, gjennom statskanal uavhengig program og alt det der men samtidig så prøver de litt for hardt ofte ja. Og det er litt sånn når liksom han er der så sammenligner seg med ja, han er bistandsministeren nei, jeg lot som han var bistandsminister fordi han tilfellig ligner og innbilte barn på slåssplassen når det var utnevnt ny regjering, at han var han godeste Ulstein, ikke det heter? Ja. Ulstein, ja. Ja, så blir det for dumt, for altså, hadde du hatt en sånn en likeverdig part som har en gående til å orientere seg i samfunnet og sette seg inn i media og sånne ting, så jeg vet, men altså, det er som sånn misbruk jeg sier til barn at ja, det er jeg som er nye bistandsministeren og la tulle og fjase og måtte latterliggjøre de ungene da, som tror at det er bistandsministeren, så blir det for dumt, altså. Mm. Da har du bommet, for da sparker du ikke oppover, da sparker du nedover. Mm. Da prøver du å gjøre et poeng og sparke nedover, ikke oppover. Men jeg synes, i hvert fall vi gutter på gulvet, vi forsøker så godt vi kan å i hvert fall sparke oppover, og ikke ja. Nedover. Men jeg ser jo det at, altså, det er en desperat kamp i medieverdenen i dag til å være relevant til hver tid. Mm. Til og med Satiriks tar snarveier hele tiden for å forsøke å få et eller annet greier. Og jeg synes de ofte ikke er morsomme. Jeg synes poenget blir for dumt, for teit. Altså, det er greit å forsøke å være en sånn kopi av de der nikkerne som gikk på NRK på 80-tallet. Da det virkelig var behov for et satirisk, kritisk organ, sant? Og det var tøft å være nikkerne på 80-tallet. Du hadde ingen annen fjernsynskanal som kunne, sant? Og ja, for så vidt andre program i NRK senere som har vært ganske drøye, men
Det er satirisk. Altså, de prøver ikke å genuint være satiriske. De prøver å være, nå gjennom lydmuren av alle mulige andre underholdningsmedier. Mm. Og da synes det ofte bare blir et patetisk resultat. Rett og slett. Ja, altså, det blir sånn at nyhetsdøgnet er nå blitt gått fra å være 3-4 ganger om dagen til å være 24 timer i døgnet. Og man skal ha spøken, man må ha en spøk om en sak fortest mulig, for man er redd for at noen andre skal komme en spøk før de. Og det er sikkert greit, det er hvis du faktisk har et evne til å lage en morsom spøk av dette her. Men når du har det, så bør du kanskje, ok, da er det kanskje greit å være femte mann hvis du har den beste, i stedet for, spør meg da. Ja, for å si det forsiktig. Du kan heller si at Tom Hagen, han er rik person og ressurssterk og alt det greiene der, men altså, det er sikkert sjokk for han å bli pågrepet uten at jeg på noen slags måte legger meg opp i, altså, frem og tilbake om han har gjort det eller ikke, det må jo retten vise til slutt. Men jeg synes de må skjerpe seg, altså, for at de fortjener mye bedre. Det er så mye bra historie i NRK. Vi har hatt Hallo i uken, sant? Vi har hatt Ut i vår hage, vi har Team Antonsen, vi har utrolig mange blandinger av satire og komikk. Altså, disse her, altså, problemet til disse her satirisk er at de er egentlig i realiteten en dritkjedelig gjeng som prøver å være morsomme. Sant? Altså, de har ikke humortenket. Og det er problemet til satirisk. Det er en møkka dritkjedelig gjeng. Altså, det er 50-80 nyhetskanal. Hva er morsomt med det? Jeg ler aldri av dem. Jeg skjønner ikke poenget. Altså, det er bare sånn, det er sånn kjedelige typer som har forsøkt å være morsom på NHO og Nars på den gang for å forsøke et ligg. Og så har de fått sin egen sånn greie på NRK satirisk. Men det er kjedelige typer, sånn platte, kjedelige typer, som ikke har noe ingen spiss. Ingenting. Nei, det er ikke akkurat noe til nærmere flokknuset her, nei. Det er ikke det eller løst etter noe helt lag. Nei. Platt opplegg, rett og slett. Og det er altså platt, kjedelig gjeng som forsøker å bli relevante i en vittig konkurranse. Og ha relevante ting og mening i en medieverden. Men så er de bomber, altså. Noen gang. Nei, jeg klarer ikke å se på TV lenger, det er som sagt. Det er for mye støy litt for ofte. Og jeg blir sånn... Skal du ha hjernen din i behold den karantentiden her, så må du bare slutte å se på nyheter. Les de hele par ganger om morgenen. Og faen, i hvert fall ikke jeg på TV2-nyhetene, eller på en nyhetskanal. Det er jo det er jo bare helt fordommende til enhver tid. De holder jo på bare for å holde på. Det er jo fascinerende greien. Jeg tror ikke man skulle ha godt av å sitte og se koronakrisen minutt for minutt. Og det har liksom ingenting med at jeg ikke viser solidaritet med mennesker som bor andre steder i verden. Jeg føler vondt for det de gjør. Men disse menneskene får ikke bedre hvis jeg tar og snakker og ødelegger sykehjemmet med å sitte og se på tonnevis med sendinger med. Da sitter jeg bare og ser på og konsumerer dette her, at jeg skal sitte med en jævla fuckings falsk samvittighet. Det blir liksom... Altså, hvis du bryr deg om denne greiene her, gi litt fuckings ekstra penger hvis du har penger til over, så det vet jeg de fleste menneskene i samfunnet her egentlig har. Gi henne en femtelapp, en hundrelapp eller lignende hans, men ikke sitte utsett deg for å sitte og se, tro at du er en god person for å sitte lidelser time etter time etter time, altså. De menneskene som lider bryr seg ikke en dritt om de fucking sitter og ser på. De bryr seg faktisk om du tar det og gjør det og viser litt ansvar. Det er for min av det, og du blir ikke bedre, liksom. De skal komme ut av det her på en eller annen fucking måte uten å bli fucking bannet helt gærne. Yes! Da fikk jeg sagt det litt mer alvorlig i dag, Anders. Det ble det. Ja, men det er jo det 1. mai i morgen, arbeidernes dag. Ja, det er vel egentlig 2. mai når vi sender denne sendingen når denne går på lufta, men... Men det er noe i morgenen, 1. mai da. Ja, det er mange morgenen, 1. mai. Og vi får håpe at alle folk koser seg på 1. mai, og, eller koser seg på 1. mai, og virkelig forbanna slår ut hår. Er det noe vi trenger nå?
så det faktisk en sterk og god fagbevegelse. Vi trenger flere mennesker som forstår arbeidets behov, og vi trenger en skikkelig god radiostasjon for arbeidere uten jåleri og bullshit, og folk som sparker litt oppover, for vi trenger faktisk noen skikkelig vaktbikkjer i systemet, og det har selvfølgelig vi gutta på Golfsenter å være, og det har jeg egentlig tenkt alle de andre medarbeiderne på radioen også tenkt å være. Vi skal ikke bare drive med alvor her, vi skal også drive litt fest og moro, og yep. Lytt på oss i helgene, send inn saker til oss, forslag, musikkønsker og hilsener og tjohai, altså vi... Altså, jeg har et MP3-bibliotek som faktisk er kort og som er ganske stort, så ja, ja. Episk bibliotek? Ja, eller ikke akkurat det samme som den gangen. Vi husker jo det, Anders, at når vi satt og spilte på de andre stasjonene, så måtte vi sitte med CD-er. Ja, ja. LP-spiller, vi hadde til og med enkelte låter på kassette, husker jeg. Så måtte du finne... Ja da, sånn stemmer det. Måtte du finne... Bare å finne sangen som spiller i serioteket eller biblioteket for CD-er var jo en kunst i seg selv. I dag er det bare å trykke på en knapp. Det er jo fascinerende, altså. Men det fascinerende her, som jeg har sett i alle folk som lytter på den radioen her, vi spiller de låtene som ikke vanlig spilles på radio. Og det er bevist at er det en prog-rock-låt på 15 minutter, kan vi godt hende vi spiller den. Er en merkelig remix? Tja, hvorfor ikke? Er det... Ja. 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 Ha litt fantasi, folkens. Ikke ønsk alle de fuckings typiske låter som jeg satt på forrige sending og faktisk spilte Big Balls av AC/DC. Big Balls, ja. Har du aldri hørt det? Fra Dirty Deeds? Big Balls. Ja da. Det en masse hentidning til baller og baller og testikler og pupper og baller og baller. Ja, jeg tror alltid det er noen fotball, nei. Big balls. Jeg er på mennesker som er litt fokusert på sport, som ikke jeg er, for sport er pissekjedelig, så er det nok det. Men, nei, sport er ikke kjedelig, det må du gi deg. Det er jo trist at fotball er stengt for tiden, altså. Jeg har ikke engang oppdaget det der, jeg har egentlig ikke brydd meg dritt. Engelsk fotball... Altså, det er en ting du og Lars Monsen har til sammen, Trond. En ting nok at det er til felles. Sånn hjerte fem ganger. Ja, de begge er to kjempestore elskere. Ja, utenom det da. At vi har en enorm... Nei, Anders, jeg må gi meg gitt. Du må fortelle den åpenbaringen. Leeds. Åh. Ja. Åja, ja. Jeg har ikke fulgt Leeds på mange år nå, men jeg er egentlig bare... Men, åja, ja, jeg synes det var kule. Han er jo legendarisk Leeds-fan. Jeg går lyst til Lars Monsen. Nei, men jeg må si, en veldig sunn interesse veldig mange arbeidsfolk har, er jo fotball på mange måter. Altså, å gjerne følge engelsk fotball. Føler det klassemønsteret der du får en mulighet til å holde med klubber i England som på en måte klassemessig du identifiserer deg med, sant? Ja. Og, altså, hvem holder for eksempel med Chelsea i Norge? Hvem er det? Nei, sant? Ingen. Folk holder jo med de klassiske arbeiderklassige klubbene. Så nei, fotball er fantastisk. Det finnes overalt. Jeg kan ikke spille fotballlåter. Hvis folk ønsker å høre fotballlåter, skal jeg spille fotballlåter. Ønsker å komme sporthentydninger, så skal de få lov til å komme sporthentydninger. Men jeg kan jo ikke være noen sportsperson på radio. Nei, men fotballsporter klarer det jo å være da. Hvertfall når det kommer til engelsk fotball. Det er jo... Jeg bare klarer ikke å følge med ting som står på en fast tabell. Det er bare akkurat der. Det er derfor jeg er en sånn streaming-menneske. Men da er den magiske timen her snart over, og meg og Anders, jeg tror vi har hatt kjempebra. Og dette er den første sendingen på gutter på golvet på den offisielle nye radiostasjonen. Så jeg håper dere har hatt det koselig, og så får dere sende oss forslag og alt mulig, for snart er vi live. Og gjerne chatte.
Yep, da blir, kan vi chatte og live, og da blir det musikk og enda mer party. Chatte privat, chatte priv. Skriv chatte priv. Ja. Og kanskje får en snap chat etter hvert også. Vi får se. Uansett, folkens. Ha en fortreffelig aften. Ha det bra. Fantastisk fin 1. mai, og finn frem flagget i morgen. Yep. Ha det bra.